Etter de opplysninger jeg sitter med, har Norges Skiforbund som eneste nasjon fått tilgang på den nye skisålen som skal gi superglid. Testkjørerne Pål Gunnar Mikkelsplass og Ine Vigernes visste ikke hvilke skipar som hadde de nye sålene. To par hadde den nye sålen, to hadde vanlige såler. Kan du spare litt i et felt med å ha bedre ski enn andre, så er det gull verdt. Det er da et produkt som kan bli aktuelt å bruke for de fleste som går på ski, uansett om det er på, du er på brett, eller om du er i alpinbakken eller i langrennsløpet. Smørekspertene på skilandslaget har eget utstyr for å legge sålen på alle skimerker. Selv sier de ikke noe om tester og bruk. Man er kanskje litt beskjeden i tilbakemeldingene, men kan du si de testene som er gjort på skiforbundsnivå i Norge, så har det vært gode tendenser på de testene de har gjort. Men jeg må finne ut hva for et par de synes var best da. Prøv det. Greit å ikke vite hva slags ski vi gikk på, men når det da viser seg at det med mest gallium gled best, så er det artig. Glidtesten vi gjorde visste at det nye skibelegget var 2,1% raskere enn tradisjonelle såler. 1% som er garantert for at produsenten ville gitt Therese Joag 50 sekunder raskere tid da han vant 30 kilometeren i Holmenkollen i 2011. Det vises jo det på taler at de to parer som hadde den nye type såle var de to som gikk fortest. Jeg går på en måte 100 meter med og så bytta ski på hver fot, og da kjenner jeg at den ene sug mer. Utenfor det vi gjorde i regnværet her i Hemsedal, så er det absolutt interessant.